Måten en definerer akselerasjon på, er helt parallell med hvordan en definerer fart. Skal vi regne ut hvor fort noe har beveget seg, så kan vi godt snakke om delta S, som er strekningsendringen, delt på delta T, som er hvor lang tid det har tatt. Det vil si, hvis vi har sluttposisjonen og startposisjonen, så er forskjellen her strekningen. Og hvis vi sier at vi tar sluttposisjonen minus startposisjonen, hvis vi antar at sluttposisjonen er større enn startposisjonen, så får vi et positivt tall her. Og samme sluttid. Vi tar sluttiden og trekker fra starttiden, da får vi det tidsintervallet, og så hvor lang tid det har tatt å bevege seg den strekningen. Og det kan vi sette opp ved hjelp av litt algebra. Hvis vi kaller sluttposisjonen for S1 og startposisjonen for S0, og tilsvarende for tida, så får vi et uttrykk som ser sånn ut. Og akkurat tilsvarende så definerer vi akselerasjon. Så det eneste vi har byttet ut nå, det er i stedet for å snakke om en posisjonsendring, så snakker en om en hastighetsendring. Der vi kaller denne endringen i hastighet for delta V. Og det er jo sluttfarten minus startfarten, som vi kan sette opp på den måten her. Det vil si, det jeg egentlig snakker om her, det er jo gjennomsnittsfart og gjennomsnittsakselerasjon. Så la meg fikse litt på det her. Skal vi se. Sånn er det jo selvfølgelig mer riktig å si. Så vi har gjennomsnittsfarten, V-strek, og gjennomsnittsakselerasjonen, A-strek. Hvis gjennomsnittsakselerasjonen er konstant for alle tidsintervaller, vi kunne tenke oss at vi plukket ut ulike tidsintervaller mellom sluttid og starttid. Hvis alle gjennomsnittsakselerasjonene i alle de intervallene er like stor, da er akselerasjonen konstant. Og vi får da denne sammenhengen her. Nemlig, vi har gått fra noe som der alt er konstante. Her så er sluttfarten, det er en viss fart på et tidspunkt. Og startfarten er farten i starten. Og T1 og T0, begge det er bare tidspunkter. Mens hvis vi vet at vi har konstant akselerasjon, da kan vi si at denne V'en her, det er en variabel, og denne T'en her, det er en variabel. V0 og T0 er fortsatt konstante, men at vi har en mer dynamisk situasjon, som vi kan bruke for å si noe om et hvilket som helst tidspunkt. Hvis vi sier at T0 er lik 0, også når vi starter og stopper klokka, så sier vi at vi starter med 0 sekunder på klokka. Da kan vi gjøre det uttrykket litt enklere. Skal vi se. Når T0 er lik 0, så får vi kun T i nevneren her. Og vi kan løse denne her med hensyn på V, og si at V det er en funksjon av tida, og der V0 det er konstant, og A er konstant, og T er en variabel. Og da kan vi se igjen, på samme måte som med strekning som funksjon av tida med konstant fart, at dette her blir en rett linje, hvis vi tegner en graf. Det er ingenting i veien for å si at vi kan ha en funksjon T av hastighet. Så T av V er lik V minus V0 delt på A. Det får vi hvis vi løser denne ligningen her med hensyn på T blir det jo. Så får vi en funksjon T avhengig av hastigheten som variabel. Det er ikke så veldig vanlig å vise den her i fysikk, men det er fullt mulig å tenke sånn.
Av og til så er det tida vi vil finne. Vi vet hastigheten. Så vet vi starthastigheten. Vi vet akselerasjonen. Så skal vi finne ut tida. Det vil si, hvis en bil har en starthastighet, V0, og slutthastigheten er den kanskje den akselererer og kjører fortere, så er slutthastigheten en større størrelse. Vi har konstant akselerasjon som vi kan dele på. Da kan vi bruke den her for å finne ut av hvor lang tid det har tatt. Det som en funksjon av hastighet. Men vanlig, så, eller det som er mest vanlig som jeg har sett, det er hastighet som funksjon av tida. Og hvis det var tida som var ukjent, så setter vi inn de kjente opplysningene i den funksjonen her, og så løser vi med hensyn på tida for å få den. Men her kan du sette inn direkte. På samme måte som når vi snakker om momentan hastighet, så kan vi vise at momentan akselerasjonen, det er den deriverte av hastighetsfunksjonen. Men vi vet jo at den hastighetsfunksjonen, det er den deriverte av strekningsfunksjonen. Det vil si at vi har den dobbeltderiverte av strekningsfunksjonen, det er akselerasjonen. Det betyr at hvis du har en funksjon for strekningen, så kan du derivere den funksjonen to ganger. Og det, den funksjonen du får som svar da, det er akselerasjonsfunksjonen. Nå begynner det her å bli veldig abstrakt. Så la meg vise et lite konkret eksempel på sammenheng mellom posisjon, fart og akselerasjon, og det at vi kan derivere den ene og få den andre. Så vi tenker oss at vi kaster en stein opp i lufta. Så vi kaster en stein opp, og vi får opp i ca. 30 meter, litt mer enn 30 meter kanskje. Og så da vil jo steinen snu på grunn av tyngdekraften, og så vil den bevege seg ned igjen og treffe bakken etter 5 sekunder. La oss si at det her har skjedd. Og la oss si at vi kan ha en funksjon på denne bevegelsen, denne her opp- og ned-bevegelsen, som ser sånn ut. Minus 5t i andre pluss 25t. Dette er en funksjon for strekningen, avhengig av t, eller tida som variabel. Og denne parabelen her, som jeg har prøvd å skissere opp, det er cirka sånn den ser ut. Nå er det en liten advarsel her. Når en tegner sånn en graf for strekning og tid, og en snakker om at en stein blir kastet opp i lufta, så er det lett å tro at denne kurven her beskriver banen til steinen. At du kaster litt på skrått oppover, og så lander den 5 meter borte. Men det var ikke 5 meter borte, det er 5 sekunder her. Så denne tidsaksen, det er ikke en lengdeakse. Det her går i tid. Så vi tenker at vi kaster rett opp, og så faller steinen rett ned igjen. Så dette viser bare høyden over bakken, og ikke en lengde sidelengs i tillegg. Så denne parabelen her, den har et toppunkt når t er lik 2,5. Så etter 2,5 sekund, så har steinen nådd sitt høyeste punkt, og så går den ned igjen. Nå sier teorien vår i fysikk at hvis vi deriverer denne strekningsfunksjonen, så får vi funksjonen for hastighet. Så la oss se på det. Deriverer vi s, så får vi jo 2 ganger minus 5, det blir minus 10, ganger t opphøyd i første, fordi 2 minus 1, det er 1, og så får vi den deriverte av 25t, det blir 25. Så her har vi fått funksjonen for hastighet.
eller forfarter til steinen. Så la oss se på grafen til den. Den ser sånn ut. Nå har jeg tegnet denne grafen med en litt annen farge. Men vi ser at når t er lik 0, så får vi 25 her. Altså hastigheten når t er lik 0, det er 25 meter per sekund. Og det ser vi her. Vi kaster jo rett opp, så vi sier at hastigheten er positiv oppover. 25 meter i sekundet, det skal kanskje godt gjøres å kaste så fort, men det kunne hende at vi klarte det. Så 25 meter i sekundet rett opp. Men på vei oppover så vil jo steinen gå senere og senere. Hastigheten vil minke. Helt til vi kommer til 2,5 sekund, da har steinen nådd toppunktet, og da ser vi at hastigheten er lik 0. Og det må jo stemme. Og så begynner steinen å dale nedover igjen, og da ser vi at hastigheten blir negativ. Mindre og mindre og mindre. Og så hastigheten blir større og større i motsatt retning av positiv hastighetsretning, om du vil. Og til slutt, når steinen lander på bakken igjen etter 5 sekunder, så har steinen en hastighet på minus 25 meter i sekundet i forhold til den retningen vi kaster. Så utgangshastighet er 25 meter i sekundet, og nedslagshastighet er jo 25 meter i sekundet andre veien. Nå har vi selvfølgelig luftmotstand, vanligvis. Så det er ikke sikkert at det vi studerer her stemmer helt med virkeligheten. Men det stemmer sånn noenlunde. La oss se på akselerasjonsfunksjonen. Og den blir sånn. Vi deriverer funksjonen for hastighet. For vi vet at akselerasjonsfunksjonen, det er den deriverte av hastighetsfunksjonen. Og når vi deriverer minus 10 ganger t, så får vi minus 10. Og den deriverte av 25 er 0. Så vi ser nå at akselerasjonen, den er konstant på lik minus 10. Så hvis vi tegner en graf av den her, så vil vi få en vannrett linje på minus 10. Og her er jo benevninga meter per sekund i andre, siden vi snakker om akselerasjon. Så i forhold til virkeligheten så representerer det her tyngdekraften. Vi skal se senere at tyngdekraften på jorda er ca. minus 10 meter per sekund i andre. Eller mer nøyaktig er det ca. minus 9,81 meter per sekund i andre. Men det varierer på ulike steder på jordkloden. Men minus, altså 10 er ganske nøyaktig. Så vi ser her at akselerasjonen, minus 10, det er rett og slett stigningstallet til denne linja for hastighetsfunksjonen. Den går på skrått nedover her. Stigningstallet til den linja, det er minus 10. Så i det tilfellet her så har vi konstant akselerasjon, og det stemmer jo veldig greit med virkeligheten. Så lenge vi ikke beveger oss veldig langt fra jorda, så er tyngdekraften ganske konstant.